Hallo alle sammen, og hjertelig velkommen tilbake til en ny video. Det er som alltid utrolig hyggelig å se deg. Og i dag, overraskende nok, så er vi tilbake med en ny Minecraft-video. Men vi er ikke tilbake med survival, men vi er mer eller mindre tilbake med en adventure-map. Før vi hopper inn i videoen, så vil jeg si det at det er over 60% av dere som ser videoen som ikke abonnerer på kanalen. Og herregud, dere går glipp av moroa. Jeg kunne ikke være en jævlig fet person, ok? Jeg har et mål om å nå 1000 likes på denne her, så husk også å legge en stor tommel opp, da blir jeg utrolig glad. Let's go! Ok, så hjertelig velkommen inn i adventure-mappet. Rules, play in MP, gjør jeg ingen juksing. Sing med player only, denne grei, og hvordan du spiller. Bare press knappen, lol. Jeg tror presser knappen, se for deg. Er du morsom, eller? Er du morsom? Nei, jeg kan ikke gjøre det, nei, kan ikke ta knappen, nei. Nei, vet du, jeg begynner selvsagt å gi opp allerede, ass. Jeg begynner selvsagt å gi opp. Hello there. Og det her skal være vanskelig, liksom. Og det her skal være vanskelig. Tror ikke jeg på. Congrats! The end is just around the next corner. Det er vel ikke. Jeg prøver den her. Så morsom. Ok, kanskje vi må faktisk gå tilbake. Prøve. Wow, kjempemorsom. Skal vi prøve den her nå? Nei, den går fortsatt ikke her. 6½ hours later. Ok, jeg prøver å skrive figure lobby 2 add 1. Ok, jeg klarte den. Så da er vi tilbake. Now the real map begins. Hver lobby en level. Complete all 5 to win. Click me if you read all signs. Den er bra solid. Ja, ser det som jeg skal klare å nå den der, eller? Jeg kan ikke gjøre en dritt, eller? Er det seriøst mulig, eller? Der har vi den. Åh, det er så enkelt. Det er bare pressknappen, fordi det er bare knappen. Whee! Nei, også tilbake. Kødde du? Åh, shit. Here we go again. Eller er det bare en prank? Ha. Klarer ikke du, Lu Fredrik? Nei. Klarer ikke du, Lu Fredrik? Hva skjer siste da? Jeg får ikke tak i noe. Der fikk vi tak i den, ja. Ok, så vi skulle virkelig ha den siste der. Og så kan vi ta den. Yay! Level 3. Fy flate, jeg har brukt så lang tid på å prøve å få den siste der. Som aldri klart. I got new info, so just make sure to rate my friends from stars. Yay! Ok, hva skal vi ta og legge nå, tror du? Ok, så her er det et eller annet i alle fall som du går an til å legge da, tydeligvis. Men jeg har jo ikke muligheten til å gjøre noe heller. Jo, ta kålet! Yay, det kan jeg gjøre, vet du. Men ellers kunne jeg ikke gjøre det. Ok, vi følger etter. Vi fortsetter. Oh! Hva er det for noe? Yay, iron pickaxe! Nice! Nå begynner jeg å forstå denne mappen her. Ok, nå forsvant den her, ja, ok. Se her da, kjempe benningsvei, folkens. Det kan vi ikke ta. Find the stone button. Er det morsom eller? Og så er det labyrint. Der er jeg faktisk dønn. Ja, nå må jeg være superkonsentrert da på å finne denne knappen her. Kødde du, nå må jeg gå liksom overalt på å prøve å finne den. Og den kan jo veldig lyst være overalt også. Hvor er steinknappen? Ikke steinbra at de gjør, men så godt som det er. Steinknappen, steinknapp. Fin knappen. Er det artig det? Er det morsomt det? Den er ute her.
knappen i tett. Jeg går gjennom overalt. Noaster NP. Altså, gå og legge da, kompis. Det er utgitt opp her. Ta den, det er ut da. Åh, her fikk vi. Jeg får jo bare den av. At det går an til å være så dust, da. Hæ? At det går an til å være så dust og virkelig ikke skje der. Det er det jeg sa. Den er rett foran nesa på meg. Kødde den, eller? Den er jo her. Stone button can be placed on emerald lore. Well done. Well done. Well done. Jeg bøyer meg støv for deg. Noaster, NP. Well done. Well freaking done. Det var noe med den emeralden der. Yes again. No antithesis. Hang it up. Just click me. Yay, et transferd. Og nå skal jeg liksom fighte den, da. Her er virkelig det ditt, ja. Her er virkelig det ditt. Her er virkelig det ditt. Og den kunne ødelegge det, men den kunne ikke gjøre en dritt annet. Wow, samme bra. Oi, hang it up, hang it up. Det var enklere, altså. Det var mye enklere. Mye enklere. Wow! Nei! Nei, det var bare kudd. Det var bare kudd. Det var bare kudd. Fikk vi noe på meg nå? Nei, vi gjorde ikke. Noe annet. Noe til. Noe er en god. Hva med om det er ting under vannet? Ok, vi kan ikke hoppe ned der. Ok, det er det. Kan jeg hoppe ned bare ned her, sånn? Åja. Nei. Er det her en knapp, på en måte? Ja, kan det være med en knapp? Det kan det ikke. Jeg kan heller ikke hoppe ned i lavaen. Wee! Det her så skikkelig bra ut. Meow, meow, meow. Hva om det er en knapp i lavaen? Hva om det er en knapp i lavaen der? Jeg skjønte! Yes! Jeg er ikke dum likevel! Bortsett! Mamma, jeg er ikke dum likevel! Der kom den på. Brøh. Haha. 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 Så morsomt. Så morsomt. Ha. Dritartig. Hæ? Shit morsomt. Hva er det du lurer meg, hæ? Lock of diamond. Hva er det du lurer meg nå, hæ? Hvem som kan dere spille nå, hæ? Hvem som kan dere rar nå, hæ? Hva sa du nå? Hva kan dere ha nå? Jo, det er meg. Nå er jeg mister det her. Kan ikke lyve meg lenger nå. Nå kan jeg alle triksene. Jeg kan alle triksene. Jeg kan alle triksene. I know all the tricks, my boy. Stygt jeg sa. Block of iron. Kedda. Jeg har det. I got it. I got it. I got it. I got it. Jeg skjedde å klikke på denne knappen hele tiden, ass. Virkelig. Og så, ta til turen tilbake. Ta turen tilbake. Ta turen tilbake. Vi tar turen tilbake. Hva skjer neste nå? Hva skjer nå når vi kommer hit nå? Hva skjer nå? Hva skjer nå? Hva skjer nå? Hva skjer nå? Og vi er tilbake der. Der. Yes! Woo! Jeg klarte det. Jeg tok bare en halvtime der. Jeg tok bare en halvtime. Levende luring her. En levende luring, og sånn var det. Nei, virkelig. Du skal få en stående applaus, min kompis. Well done, well done. Du klart skikkelig å finte meg ut på dere her finte-mappa. Da klarte du virkelig å rue meg at det skal du virkelig ha. Uansett, jeg vil si tusen hjertelig takk for at du stod på videoen her. Hvis du likte den, så ta og husk å legge igjen en stor tommel opp. Da har jeg blitt utrolig, utrolig glad. Husk å kommentere, og husk å abonner på kanalen min. Jeg vet at det er en god enn dere som ikke gjør det, så da husk det. Jeg har lyst til å nå 1000 tommel opp, så husk å legge den tommelen opp også. Følg meg på Instagram, følg meg på Facebook, følg meg på Snapchat, linker i beskrivelsen. Ha en så fantastisk kvinner videre. Snakkes vi. Ha det da.